Legging er den eneste arbeidsoppgaven som ikke har endret seg i løpet av de siste 100 årene. Maskiner, de kan ikke overta dette arbeidet på grunn av fiskens forskjellige form og størrelse. En person kan derimot legge en boks helt perfekt. En som har veldig god kunnskap klarer å legge en boks på 5-6 sekunder. Rekorden er faktisk på 2,8 sekunder. En hel boks. Det er ikke bare viktig å fylle boksen, men vi må også sortere fiskene etter størrelse og i tillegg legge dem i et fint mønster. I boksen så kan det variere hvor mange sardiner der er plass til. Den beste størrelsen er mellom 9 og 11 cm på fisken, og da er det plass til mellom 10 og 20 fisk i en boks. Hvis fiskene er små, må vi legge dem på tvers i to lag, og da blir det ca. 30 fisk i en boks. Legging er typisk akkordarbeid. Når boksen er ferdig lagt, så er det viktig få en kontrollør til å komme og så sjekke kvaliteten. Hvis den blir godkjent, så får jeg akkordbrikker. Disse brikkene her, de legger jeg til side og sparer de helt frem til lørdag. Da går jeg og bytter de inn i lønn. Hvis du har lyst til å prøve, så kan du ta sette klokka på 1 minutt, tar du fisker og så en boks, og ser hvor mange du klarer.